så jo faktisk en skjeten. Jeg husker ikke hvordan det kommer opp en ting. Jeg ser det. Oi. Åh, ja. Dyrkanona! Dyrkanona! Faen, så mange vinner, ass! Kniver i lufta. Nei, kniver bare når jeg er ute og gjør det. Mr. Nice Guy. Å, oh, han er blitt skutt ifra alle vinkler, jo. Nei, nei, nei! What? Fuck! What? Allah akbar. Nei! Hva skjedde da? Our UAV is online. Godt, jeg venter på å sprenge da. Du vinner, men fikk det ikke til. Nei. Er det ikke jeg ønsker? Nei, den er der du har to bygninger. Det er to bygninger, og så er det som regel at sniper, det er Russland en plass. Jeg vet hva det er mer om vi skal... Så åpner bygningene med to etasjer. Blokk! Blokk! Den heter Blokk! Ja, den heter Blokk! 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 En gang med kyllinger. Blokk! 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 Jeg synes det mappet er litt for stort, det. Ja... Det er liksom Camp City. Du, din skittende gris. Jeg skulle akkurat til å skytte han av det. Du, din skittende gris.
Spel dette så sent på natta, vet du. Nå? Folk tror å våkne, vet du. Helikopter. Helikopter, helikopter. Og så er han der. Hva? Hva? And all that plus a cap. Jeg trodde et headshot med denne der kom til å drepe det, men jeg gjorde det. For at jeg ikke traff deg. Du skjøt ikke. Jo. Han ikke fikk det til å dø. For med meg så hørte jeg raketten gikk av. Hvordan den ikke fikk det til å dø? Ja, for det på min... Med meg så skjøt jeg. Men med det så datt den bare rett ned.